Sånn, da hører du meg kanskje sånn der. Hei, hei. Kan jeg få en liten sånn hepp og hopp eller et eller annet sånn for at den fungerer? Så jeg synes det er så pris på det. Oi, dobbel lyd. There we go. Er det lov å fremdeles post i CSGO-gruppa? Du er ikke det, CSGO. Started. Nå stresser jeg, skal få tilbake ranken min. Can you guys hear me? I guess not. Oh, hey, oh, wait. Kitchen. Hey, I got him! Det her synes jeg ser litt laggy ut. La meg restart. Well played, dude. Go top. Yeah, no, yeah. Yeah, we could hear you. Yeah, we can hear you, dude. Okay, thanks. You smurf? No, I have maybe. My lord fucking hell. He has 184 hours. We must move! He has a picture on the smurf. I'm just streaming with a couple of friends. You guys decide. Nice job. Let's go. Nice! You fucking smurf. Woo! Comes kitchen. Bomb has been planted. Dead. Look at this smurf. What the fuck, Green? Yeah, look smurf. Fuck's sake. Dead. No, he's gone. Are you German, dude? Terrorists win. Oh, sick. Oop, one point in there. It's German. Ich hasse Kinder. Nein, ich hasse Kinder. That's the side Kinder. Okay, so where are you guys from? German and... Sweden. Perkele. Tjena grabben. Oh, okay, two Finnish guys. Nice. Okay, nice. What? Where Liverpool is. I do, yes. That's where I'm from. Oh, I thought you said Finland. I
No. Oh, okay. The England is my city. Liverpool is my city. England is my national city. Oh my god. Why are you killing everybody? Hello, Jacques. That's good. I can talk to my chat. That's fine. Thanks, boys. Det kan jeg gjerne. Noen som i CSGO-gruppa som kunne poste linken til denne streamen? Yksi kaksi kolme. He's the one who said Finland, not me. Like, smoke something. Sounds me. What's Nox doing now? I can take. Okay, you're gonna. Okay, cool. Cover CT, please. Ah, he's inside! One's... Just one more CT, one more CT. Hallo, Benjamin. Det jeg prøvde å si det om at noen kunne posta det her på CSGO-gruppa. For jeg finner den ikke. Den på Facebook. Bare sagt at det Smurf Games hvis noen har lyst til å være med. Det har jeg sett veldig stor pris på. Hallo, Hunter! Aktiv, jeg er i Thailand hjemme 6. august. Ah, null stress, Hunter, null stress. Er du i Thailand nå? Her i Thailand, ja. Nice. No, the dream. Ah, faen. Jeg kjenner at det er litt uvant å spille med mikrofonen her. Search a smurf! Go in MVP just for fun. Wait, what? Yeah, shh. Okay, okay, I'm sorry, sorry. No, don't follow me. Don't follow me. These are fucking shit, man. These... I ain't doing shit, so don't follow me. One behind, maybe? One behind. First game of the day, okay, boys? Yes. Yeah, my first game of the day as well. It's my... Cheeky Geeks, welcome to subscribe! Tusen takk, Cheeky! Jeg vet ikke om du her, men jeg ser hvertfall at du har subscribe. Thank you, thank you. Go away again. We will make them cry. Of course. I'm smoking CT. Nobody cleared up her. Allah, let's go. Threw a grenade on firebomb. Oh. Who was that? Yo, yellow. Hello. You naded me. I did? Yeah. Come on, let's go. No, I didn't. Drop an AK. You threw a grenade. You threw a grenade at Ninja before and it hit me and I got killed. It was maybe kidding.
I did not throw on, but whatever. It's fine. Tight. Three guys B. Skal vi se. Didn't da får berge, er det deg, Sander? I am a hunter! I can make it! Jeg streamer veldig laggy. Det er super laggy ut. We all have enough to buy, except just buy an SMG, okay then. Now bought into the Eagle, I'm... We will hide them from our land. The Legend 27. Of course not! Hallo, Mathias! Du sa ja til at den er laggy. Jeg skal prøve å restarte igjen. I am the hunter. Unknown. Han dro den også. Yes. I am the hunter. Okay, James, you want my help? Go on. I got an icon of mine. Nice. Okay, now I play me på 60 frames, that's some of the rhythm better. Det ble mye styr her med telefonen og alt mulig. 40 HP. Connect them, maybe. Grenade! One shot. Come B, come B, fast. Push me ninja, come push me ninja. No. Yes, no, just come push me ninja. Dude, come. One short. Hide, just hide. Oh, one's on the bomb. He's on the bomb. Good job. Ninja. Yeah. Var streamen noe bedre? Den står og load hos meg. Den ble noe bedre, det der. Kanskje litt bedre? Oh,
army because they thought we're terrorists. There's one. Come on, purple. We're terrorists, okay? Let's go, orange. Hey, hey, hey. Okay. Det ser litt bedre ut for meg, sier jeg, for jeg vet ikke hva dere synes. Balcony. Palace, low, palace. Careful, palace, orange. Somebody knifed. Can you flash orange? I can peek. Minus 27. Nice, dead. Let's go. Hello, Jonas. How is you? Time on this game, shite. I'm sorry. Someone drop me an AWP. We don't have the money, we should eco first. Glass cannon me an AWP. Take care of yourself. Stay, everyone stay behind me while I glass cannon. Okay. I will go mid and one peek someone. Make me pot and I have no money. I'm good, yes. Okay, det er deg. Og jenten min er i Malta. Nice, this is mine. One short. One connector. Grenade! We got B. Boost me ninja. Orange. Boost me ninja. Someone. Bomb has been planted. Okay, thank you. Grenade! Short. No, he's not. That's it. No, he's short. We should love terrorists win. Yeah, good job. That's why we glass cannon. Oh, that's why you smurf. Yes. Da kan pappa være hjemme og spille, vet du. Ja, ja, ja. Det kan jeg. Jeg tror streamen ser noenlunde grei ut nå, altså. Eller? One's on palace. You up, you shouldn't like them. Oh, okay, I don't need the AWP. Someone else can take the AWP. Right. I'll win the game easy with an AK. They shall regret this day. True that. I'm throwing a flashback. One
fix car or in-apps. Right? Nice in-apps. Ah! Oh! I didn't see him, sorry. Okay. Hello, Johanna. Morning, good morning. Thank you. Go, go, go! Flashing mid. Stod nå, ja, det faktisk ikke så lenge siden jeg stod opp heller. Så, jeg skal ikke se noe. Bomb has been planted. Oh man, he's A-side. Gun right. You guys don't even need me to win. Yeah. I'm proud of you, well done. I went to go get some Pringles. Did you? Oh, yes. What flavor? Alice last, 81. That was very good. Left side, left side. Woo! Nice. Do you like, yeah. Sour cream, voice? Very good. Oh yeah, okay, sorry. Sorry. He's mad. He's mad. Oh no way. I'm going flashback. Oh, he was lying. Stop, don't do nothing. Come on, pass, let's go. Careful, come at you. We'll clear A. Okay, we don't really need to because they're all dead. Let's go purple, let's go, let's go purple, let's go, he's not even here, let's go the other way. Yeah. Where? Ow! I'm sorry, I love you, I'm sorry! I thought we- No fucking way! No! Oh, for fairness. You guys suck. Holy. I go be. That's all your fault, Jeremy. Let's move on. Get away. Okay, so one tap, that's one tap to the door. It's very a little bit. Yeah, we have kill. Decoy. A, it's A, it's A. Can you help A? Oh. Oh. Bomb has been what the fuck? Forest win. What the fuck? Comrade Forest!
Yeah, we have kills, boys, but we don't have that many rounds, actually. No. Force up, rush A ramp. Let's go. Come on, yellow. Come on. Yeah, yeah. Throwing a grenade. Care for the flash. So that just happened. I'm sorry, man. Alla Daniel så akkurat på headset vår, så dere. Okay. Hei! Koselig deg! Det begynner å bli synes vi lager den, ja. He just runs with the smoke, what the fuck? Det er helt gjort den, Jona. Why the fuck not? Oh, for fuck, right. What's he about to come? Fucking Nova. Move it, move it! Thanks for this. Ah, oh, talk, Daniel. Deploying decoy. That's great. Destroy flashbang. Boost me, ninja. I have a fucking shotgun. Destroy flashbang. Go, one is split. Oh, man, I'm one HP. Hide, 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 hide. Flashbang. Come on, dude, just bleed. Coming, coming. One side. Good job. Nice. Do you have the bomb? No. Go A. Why am I putting A? Pass, why do you say what the fuck, Green? I'm doing a good job here, I've got two. I know. But what the fuck? What the fuck are you doing, you freak? Yeah. Is he sure? That accent, holy fuck. That's so thick! Fucking fucking! What you on about, mate? I fucking love it. I'm sorry. Check on the password. Hey. Wait, save the AK. I got it. Okay, I need to drop. Drop me AK, Giza, Giza. No, that's not me. Thank you. I have one anyway. I have two. Throw all the guns. I need to drop them, by the way. Let's have action, mate. No, no, okay. Here, purple. Take it, take it. It's fine. You have gun, purple. I know. Throwing fire. Grenade out. Deploying flashbang. 22. Throwing fire. I got bomb. Throwing smoke. I got bomb B. Coming. Carrier. Grenade out. I don't know what to do. Listen. Two up is missed. I'm so good. Did you say? Two come out from mid. I got help feeling something. It's not Friday, hard. I was just going to hide.
terrorists win. Hi. No. Okay. Well, that's a no. Stay frosty. Found him. Bomb has been planted. I'm so dead. Yes, you are. JK, haha. Grenade! Bomb has been planted. Nice using the bomb. No! Good job, Kevin. Ooh. Using the bomb. Ooh, that's kind. Laying down big smoke. Throwing flashbang. Ninja defused! RVP. I just realized the Zemi is changed. Yeah. Thank you. Roger. Wow. Let's go, fellas. Throwing a grenade. Throwing fire. Guys, so much has changed. Flashbang. Yeah. Deploying flashbang. And mine is Etot. Three? I thought. Deploying flashbang. Smoke! Bomb egg. Roger that. Flashbang. Nice, Geezer. Geezer? Nice, Geezer. Throwing smoke! Good. Hex, bro. Hex. Say something, I'm giving up on you. Bam, bam, na, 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 na. Shoot, man. Grenade! Oh, Lord, man, what the fuck are you doing, it's you fucking freak? Freak, man. Fucking freak. Oh, that are good. Counter terrorists win. Why are you letting this be fucking freak, man? Ay, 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 ay. You very Engelsk. Very, very England. Gear up. Yes, we're not going on a windy walk here. Nei, det var en challenge meg. Det at de går ut, og så stopper de bare. Grenade out! Sorry. Throwing fire! Hurt me! Okay, here, Kermit. Grenade out! Oh, man. Arnold Schwarzenegger, is that you? Yeah. Flashbang. Laying down smoke. Bomb. What are you doing, man?
Planting. Bomb has been planted. Throwing a grenade. Shot. They shoot. Oh man. Defusing. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Somebody want the op? Hey, Green, could you stop that now? Det kan du, vet du. Bare skriv utropstegn smurf. Skal vi nok få det inn i oss. Ok. Sights. Savage, lock me tell, nice. Okay, let's go, Mike 7. 2 R's wood. These fellas yeah, are gonna regret waking up this morning. What? Take this. Oh, good. Flash by. Throwing fire. Decoy is out. Don't sit in front of me, dude. Clear, bottom clear. Is this one? Good damage, nice, man. Nice. Jungle kitchen. He was jungle. Bottom clear, spawn. Yeah. Smoke! One more kitchen-ish. You like Tentacion? Boys. Job well done there, son. Yay, Master Guardian won. Fucking amazing. Good. That's good. Jeg blir jo nå åpne en... Play with friends. D-
Daniel, du har også subscribet, det ser jeg nå. Veldig, veldig bra, tusen takk. Så det bare å join, vi har kjøret spillet allerede. Så disse vi veier med nå. Det bare å join. Jeg ser at Savage har fått det til. Høyre klikk på Smurf. Kom inn, kom inn. De som ikke har lagt meg til kan gjøre det. Og Friends. Til å være med. Velkommen inn. The Lurker er joinet. Jeg vet ikke om det er noen i chatten, men ta gjerne og skrive hei. Drifty bro. Join dem, jeg kan ikke etter moment. Helt i orden, Drifter bro! Men en gang jeg er på det brukeren her, så bruker jeg som oftest å spille enten med venner eller stjerer, så det bare å join. Har chatten min hengt seg opp? I don't know. Nearby player. So our friends can join. There we go. Better. Hello, William. Det er flere som skal være med. Vi kan ha plass til to til. Lina Forberg, hun gikk inn i en ny match også. Bam, bam, bam. Alle prøver å ikke se deg. Jeg så du la tellen av brukeren her, men jeg ser ikke at du er online. Skulle du være med, eller? Åh, du er the lurker, ok, men da kjører vi. Da kjører vi!
control. Välkommen tillbaka Johanna! Litt morgenstream da, William. Jeg skal spille litt seriøst før jeg skal være sett opp til 24-timesruen. Hva synes du om OP i CSGO? Åja, operasjonene. Er det du tenkt på? Jeg synes Wildfire var det mest. Altså, de mapsene som var med var jo ganske kule da. Spesielt det som var basert på Sverige. Det var faktisk jævlig funnig. Men det ser jeg ikke så veldig opp. Jeg er ikke så imponert over... Over operations. Glunk! Får feste den mikrofonen bedre. There we go. Hello team. Hello. Ikke skade meg inn i dag, det er bra. Det er veldig bra, Johanna. Hello. Let's go. Så ikke hvordan ranks vi fikk der, ja. Ok, sweet. Skal vi se. Dark. Let's force and go short. Streamen, altså, spiller i seg selv fungerer fint. I need to reload, thank you. One behind. Sorry, jeg måtte bare sjekke. Hei, de klarte å... Hei! Joik! Ah, that's right. Bomb has been defused. Counter
Sammelbahn. Bitch, also. Nice. One eco, then we can buy. Okay. Let's try and rush B again. Okay. I'm gonna flash this time. Ja, det ikke helt on point nå. Det mye tull. Come back to sides. Kill him, come on, kill him. Rushby, bliat! Indeed, Drifty. Indeed. That's okay. Kommer frem, er fin den. Vi har vært i dyreparken, og besøkt svigermor, og i det hele tatt. Det ja, det veldig fint. I'm not complaining. Oing. Kødde med meg! Ah, nå spiller jeg altså så dårlig. Herregud, heller. Ja, i Kristiansand, Jonne. Det er bestandig like koselig å være. Nei. Grab and drop. No. Thank you. Thank you. Det er en god form. Han fikk ikke noe mer. Ja, det sant. Hva er det for som skjer? Bompitt. Jeg har ingen. Nice. Jeg vet ikke om jeg har så lyst til å innrøde noe drifty boy, men drifty bro, sorry. Du kan prøve å gjette basert på god base da. Du satt på taket til trikken i Karmogri. Ja, det er kult. Vi var i Kardemommeby også, men vi var ikke på taket på den. Vi bare gikk litt rundt. Så på et par ting. Jeg er 0-5. Det her. Jeg er skikkelig sliten etter treningen i går. Så vi skylder på det, gjør vi ikke det? Den derimot var fin.
Come here, come B. Fuck. I am ready. 1A. Bomb has been planted. On CT. Hei, hei! Ok, vi snakker ikke om det der. De andre har mulighet på 3 år. Nei, da Sander er hyggelig å kunne gjøre noe for de som er mindre. Bra, Sander! Game sense og så videre. Ja, fair enough, Driftboy. But that flick though. We will drive them from our land. Go, go. What? Yeah, oh, okay. Go. Flashback. Had ikke et sånt team, det var sånn. Ja, det ser du. Altså, teamwork i det spillet her er OP. One back of sights. Line up there, go to venstre. Where was he? He? Hey? Hey, okay, cool. Snart 200! Emma, når du kommer høyere rank. Gå og cheater. Nesten ikke artig å spille. Fair enough. Hur långt färden är, ja, no. Jag följer att jag... Du har sån perioder där det är mycket cheaters. Och icke, så... Okay, line up med nörten. LOL! Det skulle man da gjøre i smoken, var planen da. Utlags giveaway på Minecraft? Det er nice da. $20 er $20. Hva kan jeg si? Kommer det han der? Du har lov å skrive shitloads. Midt og by, måske. Midt og by. Midt og by. Ok. Jeg går back by. Skal vi se, i sommerferien, shit nå, sorry for å bruke, men når sommerferien begynner å gå mot slutten, da er det ikke så mange. Samme juleferien, ah, ok, fair enough. Jeg spiller heller ikke så mye Minecraft lenger, Sander. Det er... Steamen hadde en fin runde her om dagen. Du skal sparte player unknown. Ja, det skjønner jeg godt. Må peste det da, det er det eneste. Should we maybe eco one?
Medi bolle. Hallo, Petrus. Thanks. Let's go! One spotted me mid. Okay. I took my... Okay, he's dead. No one did. One A's out still. Come on, pro work! You got it! I look at pro work. Sorry. That's difficult. That's difficult. Eller på hvorfor du begynte å tenke på det? Fem ni. Hvor gammel er far, vet du? Ja. Ok. What? Okay, no man. Fuck this shit. YOLO mode beat. Let's go. Altså, nå må jeg begynne å skjerpe meg. Hva faen? Go. Come on. CT. Har du prøvd å spille 12-24? Prøv det. Jeg synes aimen din blir litt bedre. Ja, jeg har ikke så veldig lyst til det. Altså, jeg synes det er veldig greit å bare spille standard, sånn at jeg kan, på en måte, uansett hvor jeg er med, så kan jeg, ja, spille den resolution som er, uten å fiddle-dille så mye med det der. Men ja, jeg ser masse pros som gjør det. Og det fungerer helt sikkert for noen, men... Jeg vet ikke, jeg blir vant til det her. Så synes jeg det ser så stygt ut. Så, jeg spør meg sånn. Det er veldig fint. Hun er opp langt. One short, one CT. Jeg tror ikke at vi fikk en annen streamer også da, som driver å smurfe. En bedre smurf enn meg. Hahaha.
Hinter dir. Schatz. Er trifft ingenting. Ingenting! Ja, det er ganske mange som gjør det allerede. Just saying, drift away. Oi, oi. Ok, snakkes. This was no fun. What? Altså, han der Twitch-karen, han spiller ikke så bra. Så. Twitch.tv/... Det var det live. Klipp ifra han. Nei, det er russisk streamer. Alright. Alright. What do you guys want to hold? Se på The Lurker da. I go, Mike. Move it. Okay, boy. It's here, guys, it's here. Hva faen i helvete kan treffe han der? One more short. Nice. Oh my god! Sorry. Yeah. Let's go. Jeg skal spille CSGO en liten time til, tror jeg, som jeg feil. Hørtes bra ut, Drifty Boy. Nei, jeg har et sånn shitty get-nett. Det blir bedre når det er fløtt. Jeg tror ikke jeg blir spennende å si, altså, nå. The rage is too strong. Let's go. This is not my moment. Det er vel sånn 80-15 linjer eller noe sånt. Det er ganske bad, men jeg får ikke noe bedre her ute.
Very nice. Ja, där jag går fint. It's every day, bro. 25 nya. Varför hade du på Dust 2 ett? Ja, det är tidigt på morgonen. Jag har inte spelat CS på ett par dagar. You know, all the feels. Laying down smoke. Flashbang. Deploying flashbang. Flashbang. Hallå Tobias! Herregud! Oj, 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 oj. Okej, skruva lyden. Sätt på något chill. Roma ner. Jesus, okej. Okay. Fidget spinner, roma ner. Klick på de her to carry-meisterne de har, altså. Tobias, det vil jeg ikke innrømme akkurat nå, så dårlig CS-spill. Så det går fint. Så får han killsen. Ja, ja. Fidget spin for a win, I know, I know. Åh, åh. Fidget spin, Bare hør, bare hør. Kom on, kom on, kom on. Dave. Okay, så kan jeg gjøre. Whatever. Åh, sølt. Kun ett slim som fungerer å lage. What the fuck, Johanne? Du fungerer å lage slim? Jeg har ikke helt skjønt det. Kan du forklare meg hva som den trenden? Hva greia med slimlaging? What the fuck, Sander? Ok, jeg blir sluttkontakten din da, Sander. Fordi jeg har vært sluttkontakten to tids der før. Så. Bare si frem. Der ja, der skjedde han. Oi. LOL? What the fuck? Come on. Nei, come on, kuk! Jeg skulle gjemme deg, last one long, AVP. Gå ut og tok oss en runde med Shitfield 4. Dekka folk, nice. Det var artig lag, det er ikke noe spes. Ok, fair enough. Runde var 71 kills. Jesus Christ! Man kan få sånn helt insane kill, det er jo da på det er bra. Han er fra Mo, ey, nice! Han er fra Mo, ja. Hvor du er fra, Drift, bro? It's every day, bro! Sorry. Short. Jeg
Altså det er jo artig, det er jo en liten sånn personal achievement det da, å få høyere rank. Hvorfor er han på B-en da, hvis vi har bomba? Flashing. Hvor gammel er han da, Driftboy? Ja, jeg har PUBG, jeg har jo ikke spilt noe annet. Sånn det. Det er derfor det her sucks penis ass. Ah. Jesus Christ. Sorry, folkens. Jeg fikk en ninja sticker. Oh. Nesten ti da, Johanna. Nesten ti. Det er nice. Det er nice. Ja, ok, så de var faktisk høyere rank. Skal vi se. Har jeg lagt hele det sammen? Da har jeg... Current Hydra event. Wingman. Ok. Hvis det noen som har lyst til å spille med oss... Ranket du opp? Ok, det er mann. Jeg ser det. Hvis noen har lyst til å ta, jeg tror jeg skal ta en match selv før jeg er nervøs. Hvis noen har lyst til å spille litt CS med meg akkurat nå, så trykk du utropstegn Smurf for å skrive inn det. Og så join det. Vi behøver ikke føle man har vunnet CS da. Ja, det, du har rundet CS når du kommer til Global, liksom. Men jeg synes det er en, jeg synes det er en artig drive. Så, det er bestandig artig. Men ja, har du lyst til å være med og ta en liten Smurf game, bare add Smurfen, sånn at du får den som friend, og så join du den lobbyen som nå står oppe. Yes, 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 yes. There we go, heart join av, vet du. The Lurker, var ikke du? Åja, ok, kan det være du fikk til å join me? Ja, whatever. Der ja, da har vi et team allerede. Jeg skal bare tisse først, så kommer jeg straks tilbake. If I could have another chance to be there, I would really.
Ali bravi ona, tu se napetu stokinom. Just bro, sånne der små ting kan bety veldig mye, så takk. Takk for å la igjen en liten like. Hva du sa, Sander? Det var ikke noen andre døgn, altså. Ah, vent litt, faen. Settings. Ta bort tryhard-mappet. Go. Så dessverre så blir det her den siste... blir det her den siste matchen. For jeg må fære å hjelpe han Steven med å sette opp til 24 timer streamen som er i morgen. Fra klokka 12. I morgen så skal vi streame fra klokka 12 til klokka 12. Så det blir insane. Vet du, Jim Sater? Ups, Sater. Han der tror jeg ikke jeg har sett før, nei. Sater. Han har en skjegg? Just bro. Brothers in pink. Han spiller mye battle, Brothers in pink, ja. Med Battlefield-klanen hans. Han kjenner det folk som jeg kjenner, da. Så... Et forhold med Heidi Bråten. Jeg tror ikke man kan finne på nettet. Men hun vet ikke jeg hvem jeg. Nei, jeg har ikke peiling. Jesus Christ. Det han, ja. Jeg har spilt... Hilden. Shit, vilt. Hallo, King Crazy! Ja, du... What? Fail to acceptable ping, lol. Det var det. Men takk for at du stod inn, King Crazy. Jeg skal bare ta en match selv, så skal jeg fære og sette opp til 24 timer som begynner i morgen. Og så blir det sikkert noen player unknown når jeg kommer tilbake. Som forhåpentligvis er før klokka 8. Da er han nok sikkert like gammel som broderen han der, Karne. Oi, disconnected. Det var ikke det jeg skulle gjøre. Hello? Jeg skulle bare se på connected... What did I do? I fucked up! Ødler jeg noen? Det svart skjerm? Det ble det. Kan vi tenke å streame i 24 timer? Nei, whatever floats our boats. Det er noe som heter det. Whatever floats our boats. Jeg synes jo dels kvaliteten her, altså det, når det kommer kvalitet på CS, så er jeg jo litt picky da. Men det her ser så bra ut jeg også. Alt ser liksom så slow ut da, i det hele tatt. Sorry ass. Blir det bra det? Vet du faen! Skal jeg få ta meg med Playstation? Det blir sikkert mye Tekken. Tekken er fun da. Hvor er liksom connected...
Åja, kan man göra sån, ja. Går dit. Och så tar vi Griffin. Good stream quality prövar vi oss på. Send live. Hur kommer det? Nå har jeg prøvd å opp det jente her nå på kvaliteten på... Hvis ikke jeg ser forskjell, ass. La meg prøve å restarte streamen bare. To sek. Ok, skal vi se hvordan kvaliteten er nå, da. Neste ser pretty shit ut. Skal jeg være helt ærlig? Jeg finner det 720, da. Så det merker ikke noe... Merker ikke noe system performance. Selv her. Nei? Det er vel kanskje bare sånn det ser ut i 27 da. 18-årsdagen i mai i år. Ah! Nå har jeg hatt det litt tomt for tiden, men sykdommen... Det er airsoft. Herlig gjerne. Hva som, om jeg får lov å spørre? Hva som feiler deg? Ah, nice. Det er en kul, det er kult gjort da. Oink. Hello. Hello. Ja, hva vi skal gjøre? Nei. Nei vel. Går vi 3, 2 lower, 3... Nei, 3 lower, 2 higher på B. En higher død. Jeg holder bak. En bak. Balls. Saki. Men ja, jeg vet ikke, jeg synes det ser bedre ut nå, kan jeg gå til den. Har FSH, muskelsykdom. Har det noe langt, går utover muskelen, har dårlig balanse, så videre, like sterk. Shit, dude! Det høres helt insane ut. Går det bra med det liksom i hverdagen, eller er det liksom helt... Dinka død.
Jeg kan regne med at CS og gaming generelt er sikkert dritartig for deg da. Da kan du på en måte gjøre ting du kanskje ikke kunne gjort vanligvis, jeg vet ikke. Er det sånn at du ikke klarer å gjøre ting, for eksempel du kan ikke løfte tunge ting? Eller er det det at du bare blir fort sliten? Kona mi har Hoshimoto-syndrom, som er en form for stoffskifteproblem, som gjør at hun blir veldig lett sliten. Det er liksom ingenting til at hun blir sliten. Get shot on. Oh my god. Rain is just not my man. It's okay, my friend. With me. Nei, nå satt han for seg selv her. Prøv, baby. Satt oss selv her. Topp flasje. Jeg spiste bare den ned en gang. Jeg må sjekke hva FSH er for noe. Kan jeg fortsette å push B, kan vi kunne? En ny hus, for huset egner seg ikke for den sykdommen. Du kan løfte tunge ting, men det blir tungt. Ja, ok, jeg skjønner. Okay. Du mener det egner seg ikke, sånn type at det var mye trapp og sånn, eller? Her fortsetter vi. Guys, that's so good! Oi, den flasjen der, den står på bildet av meg. Ah, higher, ow, ah! Selvsagt får han meg! Selvsagt får han meg! That fucking fuck! Jeg lurer på om kvaliteten på streamen er rett og slett fordi... ja, jeg håper ingen ser på det i full skjerm i hvert fall. Gaming har vært reddingen av mye, kan vi se. Det er min escape fra ting og tanker. Jo, når jeg begynte en pustemaskin om natta da. Fire trapp opp til rommet. Ja, skjønner. Jeg vet at det er liksom det verste som egentlig er når du har noe sånne her ting, for eksempel for kona mi er det jo også det. Det er det her å prate om det, altså at alle sammen skal, åh, stakkars deg, åh, går det bra, og sånt, for at man, som ofte så finner man en eller annen måte, og man vet ingen annen måte å leve på. Så i veldig mange tilfeller så kan det være, så går det bra, liksom. Så da hjelper det ikke at folk setter og liksom syns synd på deg. Det er heller bare å akseptere det og alt det på seg, og så ha det derifra. Jeg vet ikke om det gav mening, men jeg håper du skjønner hva jeg mener, at på en måte, jeg vil ikke sette her og liksom si, åh, stakkars deg, fortell meg alt, og det dritet du har.
Da er det mye bedre å fokusere på at dere fikk ordnet det nye huset, og at du fikk vært med å spille Battlefield, og at du var med på paintball, eller, nei, Airsoft, sorry, og så videre. Det er mye viktigere det, tenker jeg, og tenk på det positive. Gjør av PVG, bare for å være litt kul. Dette er greit, men... Pushen bare bak oss. Blå gidder å droppe min AK. La oss prøve Ivy til CT. Dessverre den sykdommen må jeg leve til jeg går i graven. Ganske sterk person vært gjennom mye shit i livet. Going strong. Ja, da burde du se videoen som kommer ut i dag eller i morgen. Med min backstory. Så klart, jeg har ikke hatt noe nærheten som er noe sånn det du har, men... Høyre eller vanskelig? Hvorfor er det besannet meg? For at jeg springer først! Ja, altså sånne ting gjør en til en så utrolig sterk person da. Om man opplever sånne ting. Det liksom... ja, det helt sjukt, egentlig. Og livet så jævlig kjørt. Jeg tenker på Eskil, jeg tenker på Chester. Noen mentale problemer, liksom. Og en venninne som heter Iselin. Det er ganske... Det er ganske sjukt hvordan noen sånne som deg, da. Ja, jeg tar den, jeg. Kan jeg stå bak dere? Jeg gidder ikke å ha entry frag lenger. Jeg dør bare. Sure. Operation Human Shield! Engage! Pusher hele tiden, jeg. Grønta bomba. Sight clear. En higher. I'm back. Bomb has been planted. Åtta den jävel. Han går upper för CT. Oj, lag. Connector. Han är taggad av. Han är nästan där, tror jag. Hørs ut som smoker og ser. Halla, Ghost Ninja! Du er for sent ute, min venn. Faen også. Jeg må fære etter det her. I'm so sorry, bro. Jeg må fære å sette opp til streamen etterpå. Kongsmål møtte jeg på telttur i ferien til sammen. 7 kilometer, vært sliten, lå i 1-2 dager, slapp av. Ja. Nice. Det går fint, Ghost Ninja, jeg kødd bare. Det betyr bare at vi får ikke stelt i dag heller. Og på grunn av deg at jeg startet å se streamen, oh my god!
på no-scope han her, jeg. Var det greit det? Var det greit det? Hæ? Nei, jeg popper død. Ok. Hopp! Tok ikke no-scope han her, jeg. Var det bra det? Tok ikke no-scope han her, jeg. Steps B? Nei, jeg vet ikke. Hopp! Tok en no-scope han her også, går det bra det eller? Går det bra at det bare er no-scope han eller? Ahahaha, 3 no-scopes, let's go! Nice. Oh my lord. Kan noen lage et highlight av det her eller? Hello Drifter bro. Jeg hadde egentlig ikke fans på Facebook, sorry. Altså, hvis vi møtes en gang, så kan jeg ikke legge det til. Fordi, jeg har en sånn policy på at jeg legger til friends på Facebook som jeg ikke har møtt. Hvem som er i pop? Er det oss? Bak! Ah! Ah! Bak oss, Oren. Jeg holdt noen. Der ja, det er sånn. Gå B. Jeg er lov. Men de greiene akkurat på site, så bare gå. Den er mest sannsynlig ikke her. Så du bomba så jeg kan holde higher. Connector. Bomb has been planted. Bra. Check back. On the back! Ah! Oh my god! Terrorists win. Oh my god, you saved my life. You're my hero. Det er 26 grader her i nord. Oh my god! Det er fucking hot. Faktisk er rundt de mat for kills, dette. Hva vil du si for noe? Faktisk er rundt de for kills på. Ah, nice. Det er 26. Dammit. Peak bestand din jævlig høyere. Vi smoker pop dog. Pass på høyere, pass på høyere. Det er bestand din høyere. Ta bomba. Tror du han push meg? Ja, han var det. Hver gang kommer han der jævlen bak. Oh my god! Og så trenger dere. Selvsagt, Drifter bro. Jeg skal ta oss og spamme i CS hvis det er det folk synes interessant. Jeg synes det er litt vanskelig å streame det bare. Det er så problemet mitt, i hvert fall. Skal ta noe jævn så bruker jeg. Var det en hit? Nei. Fire igjen. Grønn, kom. Han er med meg som er med.
Got him! Okay, that's a good cost, but okay. Back on site. Prøv å gå. Gå av igjen, pop. Kan det være noe her, kanskje? Ja, garantert. Gå, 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 gå. Ta bomba og gå. Jeg hører noe på meg. Here we go. Min pappa blir varm, vet du. Nå må jeg hjem, men jeg begynner å bli varm, vet du. Det er typisk. Typisk! Her er en bra command, Patrick. Her er en bra command. What? Jeg skjønte ikke den setningen der. Åja. Nå må jeg gå over her og over sånn. Nei! Jeg vil ikke det. Det er i veien. Jeg hater det. Men takk for tipset. For meg ikke det var et tips. Han var så close. Han pushet. Han gjør det hver runde! Du var støy. Sorry, bad norsk. Ja, stemmer. Du er ikke fra Norge, du. Nei, ikke det. Jeg ser teammates på minimappet. Det går fint. Hver gang. Create highlight. Hvordan gjør jeg det? Må jeg da veta? Start time, get play time, get play time. Ok. Ja, jeg kan gjøre sånn her. Kan jeg gjøre det? Kan man lage en russisk? Statsmuseet, altså, du kan russisk. Hvordan runde var det jeg bare blæste alle sammen kropper? Prøv å lage et highlight for en gang, tror jeg. Syke, syke blyant, ja. Skulle egentlig ikke det... Ghost. Jeg må dessverre fær. For å hjelpe broderen med streamen. En til. There we go! Go be fast. Oh, yo! Pass back, pass back. Ja, streamen blir bra. Streamen blir kjempebra, tror jeg. Jeg finner ikke denne runden hvor jeg blæste alle sammen. Og der er den. Tror du denne runden?
Den runden hadde. Sorry. Jeg lurer på om mods kan lage clips. Det hadde vært kult. Høyre siden. Nektor. Kom, kom, sett deg, kom, sett deg. Sneaky, sneaky. Higher. Let's smoke him. Tight. Sneaky peeky! Oh, herregud. Det kan jeg sikkert gjøre, Drift Boy. Drifted Bro. Jesus. Higher. Bomb has been planted. All of it. Oh. Oh, very good. I saved her now. No scopes. Let's go! Nice. Jeg tror jeg klarte å lage et helipunkt nå. Jobber å finne så mye. Nice. Jeg vet ikke om vi har fått... Jeg tror ikke jeg har fått noe jeg postet. Emmanuel. Emmanuel! Move it, move it! Jeg kan jo be, så kan du få stack den. Laying down smoke! Let's be higher.
Oi, sånn, ok. Det greia, jeg setter den her, jeg. Hallo, Willeho! Jeg skal spørre han Simon, det han Simon som har posta. Yolo mod, eller? Ok, det er bare. Jeg kommer til å push lower på B. En insane flick i den videoen. Ja, jeg skal ta en sit. Nå er det så mye folk skriver på Facebook. Oi, sånn. Du bein? Sånn litt. Nice. Sorry, jeg driver og følger meg på streams, svarer kjæringen på Facebook, leser litt e-post, så jeg litt irritert. Ok, det her elsker jeg. Smoke fire der. Satte meg i hjørnet her. To upper med bomba, bomba B. Nice. Bomba, jeg setter og følger meg der til å hoppe nå. Bomba B. Bak e-box nå. E-box og assault. Hvorfor pusha dere? Vi har bomba her. Ikke push purple. White holes. Hadde ikke vi bomba? Bare driver clutch, det er to stykker kløtsj... nei, sprang inn og død. What the fuck, boys? Takk, Ghost Ninja. Jeg trodde basert på smoken at han kanskje var der, men det vet ikke. Let's go lower, det pusher igjen der hele tiden, grunn. Er du med? Close her nå. Nice. Jeg jobber 64 da. 64! Bakken grønn. Grønn kan du kjøpe av, ja, så bytter vi. Takk.
Okej, håll lite mer passivt nu, boss. Försluta rösta. Move out. Vi måste vinna det här är super serial. Rotera bro, bara rotera. Bra. En bakom grön. Ja, de är ju stor på det här boysen. Nice. Det har en tendens att göra nog, det är liksom att spränga och spela hjälp överallt. Med en gång jag hör skudd. Istället för att hålla min position så blir vi skutt i ryggen. Oh! What? Connector? Fan, jag ska aldrig ha stort på dig. Det där var bara ägt. Nice. Nu är det bara där till low. Fuck ass. Jo, det är sant det. Är du på telefon eller sånt, Drift? Vi har fått en dropp. Men jag brukar sedan köpa till 2005 på Ecos, oavsett. Speciellt som CT, så... Tror jag fortfarande snart nå, då. Det här, vet du. Steps B. It's in the area. Work. Work, Abed. On main? Dog. Let's go. Jag har aldrig vapen på vänster sida. Det är en liten grej jag hade helt sedan jag spelat 1-6. För teorin min är att jag är högerhänt. Så fokuserar jag naturligtvis mer på höger sida av skärmen. Like this! Oh no, I got some.
Så ja, jeg fokuserer naturligvis på høyre siden av skjermen, sier jeg høyre hent. Vi må bare force den her, må ikke det? Eller skal vi tegne ok etter den? Det må nok det, altså. Aquarius. Let's go! Så jeg fokuserer mer på høyre siden, og derfor så er det bedre å ha modellen på venstre. Det er sånn her, det er sånne ting som henger igjen helt siden insects-dagene. Så ingen spesiell grunn, annen spesiell grunn enn det. Hold higher. Faen, det er høy, altså. Sorry, boys. Skal vi prøve å rotere det litt sent da, men at noen andre går B, så kan jeg gå. Jeg går B. Nice. Er det Ivy de kommer hele tiden? Det kommer sånn 2-3 Ivy hver runde. Ok. En oppi... En higher. En bak grønn. En ivy og en higher. Eller hvem du drept? En higher. Ok. Connector. Connector. Ok, sorry, det der var helt horribelt. Det er bare som er borte i Facebooks da. Ser ikke tastaturen jeg skriver. Du ser ikke det du skriver heller enn du skriver? GG. Yes, GG. GG, VP. Det der var litt irriterende. Men nå er jeg allerede sent ute til å hjelpe broren min med å oppsette et 24-timers stream, så jeg må nesten sprenge ut døra, kjære folkens. Jeg synes streamen så sånn noenlunde bra ut. Jeg synes det fungert. Så, ja. Jeg vet ikke hva dere synes. Jeg prøvde å enda leke meg litt igjen med stream settings. Jeg vet ikke, er det OK quality for å se på CS, liksom? Eller er det shit? For det er jo for en del spørsmål 720. I don't know. I don't know. Men, nok en gang, jeg må strekke meg. Det er jo godt. Vi prates, folkens. Tusen takk for at du så på. Slenge en liten like. Ta og sjekk om, jeg skal ta og sjekke om den faktisk ble lastet opp til høydepunktet mitt. For det har jeg ikke prøvd å gjort før. Jeg lurer på om det ble opp et lite stream-høydepunkt for de som ikke fikk med seg no-scope-sene mine. Ta en no-scope, jeg. Ja, den ligger ute der. Jeg vil da se klippet. Er det ikke et klipp? Skal jeg se klippet? Det blir sånn uploadet. Jeg vet ikke hvordan de der fungerer. Prøv å uploade en til. Go shortly. Ok. Cool. Ok, nei, men vi prates, folkens. Ha det bra!